Ta den ned. Det vi snakket om sist. Nå har vi dekket stort sett den der. Kappemmen. Og at vi var enige om at hvis vi skal gjennomføre dette i endelig form, så er det to trinn. En for å finne risikofaktoren, som er knyttet til den betaen, altså, som vi hadde flere definisjoner på, det husker vi. Husk på at det er kovariansen, delt på variansen. Kovariansen mellom den ene og markedet, delt på variansen til markedet. Nå kan du omskrive den lite grann. Den står, det eneste som er litt spesielt her, og så kan dere kan merke dere, det er ja, anvendelse, det er greit, applications. Det som er interessant er vel kanskje det at hvis dere vil gjennomføre litt sånn tester på hvordan det er gjort av disse fondene, så er det den her måten jeg er på ved å bruke kappen. Altså. Det er rett og slett å sjekke om disse porteføljene i de forskjellige fondene gjør det egentlig bedre enn det markedet gjennomfører. Her er også måten for den første her, det var å sette fornuftige avkastninger knyttet til relevant risiko som bedriften burde hatt. Spesielt monopoler kan settes opp sånn som dette. Og da tenker vi oss sånn som energi og så videre. Utility company. Det er litt flere anvendelser, men det som ofte er vanskeligst her da, det er dette her med porteføljer. Og sette det opp riktig. Og så rebalansere porteføljene. Slik at du gjennomfører ikke testen lenger på enkeltaksjer. Du gjennomfører på porteføljer. Og det er nok det mest korrekte, altså. Og da er vi tilbake igjen til 72-73 for deg som kommer første gang, men den som gjennomfører etter slutt var på 90-tallet. Og også inn i 2000. Og da finner du litt andre resultater enn du gjorde her. Så pass på at de referansene som jeg kommer frem til her, er det første og tidligste. Men det er gjennomført senere studier. Og noen har tilbakevist de resultatene her. Så dette var den første. Den siste er vel da Farmer MacBacket 73. Men det er jo det mest kjente studien av Farmer er 93. Jeg kommer til å nevne det under market efficiency. Det er studiet. Men alle egenskaper fra 73 ligger der. Og den ligger helt åpent for dere. Det er bare å ta og laste ned den. Den ligger helt sikkert også på biblioteket. Og da har vi også beskrevet hvordan du skal gjennomføre det i step 1, step 2. Du må gjennomføre det i to step altså. For å teste den der. Problemet er likevel, er Bonellen riktig? Så du får en sånn joint hypothesis. Du både tester markedet om det er effisient, men er modellen din riktig? Med andre ord så aner ikke du hvilken som, uansett hva du gjør. Så du sliter her. Du sliter noe fryktelig med å teste den, generelt sett. Så denne her joint hypotesen, den er umulig å komme unna. Derfor så blir disse tunge modellene her ofte ikke testet. Du går egentlig løs på en litt andre markedseffisienstester enn det som skjer der. Det tar vi opp i neste omgang. Men dette er KPM. Derfor så vil ikke se den fulle og hele bredden av slike tester. Det er ikke så veldig mange av det. Men noen er det. Det er i hvert fall godt nok tester. Og spørsmålet er om det er god altså, eller dårlig. Det vi skal snakke lite om i dag, har jeg kanskje mer brukt, og også viser seg kanskje å være bedre enn KPM. Det er disse faktormodellene. APT-modellene, som det ofte kaller. Da har jeg prøvd å sagt lite om dette. Så merker dere likevel at det er brukt mesteparten mot aksjer. Det er veldig vanskelig å se hvordan vi skal bruke faktorer på valuta, for eksempel. Men på strøm, fullt mulig.
på oljepris og endringer der. Makrovariable, ja, absolutt. Hvis du studerer den i seg selv. For norske valutaen så er oljeprisen helt sikkert interessant, men da som regressor, altså som den som skal forklare norsk valuta. Men vi er litt mer i tvil. Så det jeg henviser meg til, da, bare litt slik at dere er bevisst på forskjellen her. I faktormodellet her, da er det relatert fortsatt til systematisk risiko. Men det er ulike sources of systematic risk. Altså, grunnlaget for den systematiske risikoen ligger ikke lenger i indeksen. Det er også flere faktorer som kan komme inn. Og da tenker vi makroøkonomiske risikoer. Priser av investorene, og det er det vi søker. Derfor så er det åpning for at du også søker etter slike faktorer. For å se på det. Og det som er mest referanse til her er jo tilbake igjen til Rosenberg og Ross og Chen Ross and Ross. Det er jo litt eldre med analyse gjennomført, men husk på igjen, Farmer French er også knyttet helt tilbake igjen til 1996. Og der er senere analyser. Men vi har nok sett at dette er avtatt, fordi det er vanskelig å se om vi skal komme frem til noen nye resultater av det som allerede er funnet her. Og da kan vi komme tilbake igjen til hvordan den blir skrevet, som også fanger opp den systematiske risikoen, pluss en feilledd, som alltid. Og da legger vi merke til her, det er den klassiske KPM-en, og det er knyttet til markedet, og den beta-en, og den konstanten. Dette er systematisk, og det merker dere systematikk. Legg merke til begrepet systematikk. Altså det er systematikk igjen. Det vil si at det er helt klare regler, for hvis den ene går opp, så følger den andre med, og så videre. Det er den systematikken vi utøter. Altså, klare regler for hvordan dette oppfører seg. Så problemet er nok å finne disse her faktorene. Men her er KPM, så er det jo vel markedsindeksen. Men da kan dere merke at disse her er samtidige. Så markedets resultat er jo samtidig med IN sitt resultat. Dermed så er han aldri i forkant. Og dermed så er det ikke mulig å tenke seg at du skal få noen signal derfra. I alle fall på forhånd. Bare sier vi da også i forhold til noen sånne spesifikasjoner. Bare sier at hva forventningene er, feil er det, altså usystematisk risiko. Variansen av den der. Hva korrelasjonen mellom disse I og J der, settes lik null. Variansen er lovlig å være forskjellig fra null. Men korrelasjon er null. Synes det er usystematisk. Og så antar vi da at også at kovariansen mellom den der og den der er null. For hvis det ikke er det, ja, da vet vi hva som skjer. Da har vi noe som korrelasjon her som ikke er bra. Så denne her parametren, bruker tidsseriedata og estimerer den. Hvor mer vi trenger å si om det? Nei. Bruk gjerne ordinary least square, og det er en blue estimate. Best linje. Han er unbiased. Så det ser veldig bra ut. Så går vi et hakk videre. Ja. Så hvis vi tenker oss, ja, den er helt lik en kappa, men sånn. Så står market for hele, for en market portfolio, mens den enkle single-index-modellen er bare en sånn proxy for en felles risikofaktor. Da er det 76 som blir viktig, og det er også som her er vesentlig. Fordi han linker ting. Han linker altså mellom en faktormodell og så kappa. Det er den samme, altså. Vi beskriver de samme egenskapene. Og det er Ross som viser det i 76. Og i stedet for å operere med RM her, så innsetter han en F. Så legger han inn en forventning til den der, i denne situasjonen som ligger der.
Og da er det F som er en common risk factor. Og epsilon som ligger bak er jo fortsatt usystematisk risiko. Ikke, altså ikke noe spesielt nytt her. Akkurat de samme egenskapene som før. Men vi må igjen. F sier han stokastisk, ikke sant? Og da er han ikke unanticipated. Han er ikke forventet, altså. Uventet. Unanticipated. Kan ikke forvente noe med han. Da kan du skrive den her rett og slett som en portefølje. Bruk den på P, så får du porteføljen. Porteføljen som før, akkurat den samme. Men legg da merke til at epsilon er vekk. Og det er akkurat det som er tilfellet. For denne forventningen på den er lik null. Og da har vi variansen. Og det er litt viktig at dere ser. For den er knyttet til den der. For variansen er å kvadrere den der du estimerte, og så ganget med den variansen til faktor. Da får du variansen til porteføljen. Det er et veldig viktig resultat. Og det skal vi benytte oss av. Med andre ord, disse faktormodellene gir oss også adgang til en variansoppsett som er helt annerledes enn det vi har gjort i KAPM. Så forventet avkastning på alle sånn vel godt diversifiserte porteføljer, inklusiv markedsporteføljen, ligger på security market line, altså markedsavkastningslinjen. Og alle går gjennom risikofri rente her nede, og vi får den, men da må dere passe på at det er beta som står der. Det er kapitalmarkedslinjen. Skifter du den med beta og trekker den opp med risikofri rente og ut, da har du markedsavkastningslinjen. Det vil si det er inni der. Kun det lille punktet der er da visst i den. Og denne tilpasningen som da har skjedd her, den har fått en annen arbitrasjeprisingsteori. Og den er nok mer brukt i dag enn KPM. Men du må finne faktoren. Og det er vel det Fama viser på 90-tallet. Noen spesielle faktorer som man finner, som gjør at han konkluderer med at markedet ikke er så lenger effisient. Altså. Men det må vi komme tilbake til. Derfor så har vi faktor, arbitrage, prisingsteori. Fordi du kan ikke sitte og kjøpe og handle og så få tjene penger av ingenting. Derfor så har du fått faktorpriser. Og faktorprisingsteorien modellen gjør det da å vise det gjennom sånn arbitrage-tankegang. At vi skal klare å vise det. At disse faktorene bestyrer det meste. Og dermed så er vi tilbake igjen på selve makrofaktormodellene. Og det er da det som ligger bak APT-modellene. Og det er makroøkonomiske variabler som brukes ofte, som jeg allerede har nevnt. Og da er det en utvidelse av en enkel indeksmodell. Og da har vi flere risikofaktorer. Her har vi da en konstant i begynnelsen som er knyttet til IT med forventning. Så hvis du har en drift for eksempel på 10%, så ligger det 0,1 først. Det er ofte driften, ikke sant? Så ligger det rundt forventningen. Og det kan være en sånn helt tilfeldig gangemodell. Altså, er det trender i priser? Ja, vi finner i indekser, så er det trender. Og så, buff, down. Så driften opp igjen. Buff. Det kan dere tenke litt selv og se litt på historien. Så har vi med oss en faktor 1, 2, K. Og så er det selvfølgelig et feiledd som før. Så hvis du da tenker deg en sånn faktor, kan godt være nasjonalprodukter, oljepriser. Men det som viser seg kanskje enda mer interessant, det er at de bruker renta.
Ikke nødvendigvis rene renter, men faktisk rentedifferansen mellom for eksempel ettårsrenten og tiårsrenten. Hva er det den viser? Ja, det er ofte en risiko der. Den differansen. Det er rett og slett å vise en kompensasjon for at du går frem i tid, og hva prisen er opp på penger. Så det er en slags form for en indirekte mål på risiko. Det kommer vi også litt tilbake igjen til, slik at dere får det fra. Så den forskjellen da mellom den faktiske avkastningen på aksjen og den forventede avkastning er da forklart med risikofaktorer som her spesifiserer makroøkonomiske risikoer. Og igjen fortsatt så har vi med oss epsilon som usystematisk. Men det vet vi. Det kan vi allerede fra før. Så det trenger ikke vi ikke tenke mer på. Så her har vi fått, i stedet for en single index, så en multiple index modell. Men da må du igjen merke dere at det er flere faktorer erstatter markedsporteføljen. Om du likevel kan ha med deg markedsporteføljen som en av faktorene, dere må i alle fall sjekke korrelasjon. Hvis det er veldig høy korrelasjon mellom disse, så kan du få en sånn multikolinearitet. Det kan være et lite problem. Da. Men det tror jeg ikke skal være. Du ser det sjelden. Så tenk gjennom når dere putter inn variabler her, så er sånne korrelasjoner viktige at dere tar hensyn til. Og jeg tror vi kan si litt om at forventningen til FN er lik null, sant? Og den og den skal være lik null. Så det som er problemet her, hvis du får noe her, en korrelasjon derifra til den der, ja, da får du dataavhengighet. Må sjekkes. For hvis dere har det, så bryter dere en ekstremt viktig forutsetning for å trekke ut konklusjoner. Ok, da var den på plass. Husk på igjen K-faktorer her. 5-6 maksimalt kanskje. Kanskje flere. Det er litt opp til hva dere finner ut av som interessant. Da antar vi at disse her som vi satt opp som betingelser er holdet. Og så tar vi månedlig data. Så kan vi bruke OLS til å estimere disse. I stedet for å kalle det da parametre, så for hver faktor du har en beta, så kaller vi det factor loadings. Så da har vi en series of first past regressions. Så det er bare trinn 1, ikke sant? Factor loadings. Og så for å da kjøre en sånn, se på hvor mye det bidrar med på de ulike risikofaktorene, the risk premium, så må du gjennomføre en anøkt step 2, som blir da en tversnittsregresjonsmodell, som du estimerer for hver måned i, for hvert selskap. Men da merker dere at det er for hver måned. OLS igjen. Og da er det en risikopremie som er knyttet til hver enkelt faktor. Og da legger du merke til at du får en sånn gamma H. Gamma 1, gamma 2 og gamma K knyttet til hver loadings. Dermed så får du da den loadingsen. Den gammaen indikerer hvor mye de bidrar med til å forklare rett og slett en avkastning. Jeg tar meg også med meg det at den kan bli negativ. Altså, det er jo veldig merkelig, men det er kanskje. Hvis vi rett og slett, hvis vi da kan anta i alle fall det at den er ønskelig om å være positiv. Men da må du bare innse det at det må ses isolert sett. Alt annet like, ikke sant? Derfor så skrives det. Det som er poenget er vel det at hvis det er flere faktorer,
Så en er positiv, så kan en være negativ. Og de to til sammen må jobbe. Men det må vi være litt forsiktig med. Det kommer an på hver enkelt hvilke faktorer du har inne. Og investorer vil da være villige til å betale en høyere pris for disse aksjene. Som igjen mener at den forventede avkastningen vil bli lavere enn for aksjer, men negativ. Lodi. Altså gamma. Merk likevel at vi har fortsatt det samme problemet. Er modellen din riktig? Altså, er den modellen din her som du hadde først riktig i forhold til denne verden som du skal observere? Og hva er det du måler egentlig? Så vi får en sånn joint hypothesis her også. Så derfor så har vi et lite problem i fortolkning. Uansett hva du utgjør det. Nå snakker du om det er den der du tenker på? Ja. Ja. Faktor kan godt være ja, oljeprisen. Men nå må du passe på å ta ut the mean. Trekke ut gjennomsnittet. Slik at i snittet av den blir null. Sånn. Det er det som er tanken bare. Bare det slik at du tar ut. Finn min på den. Og så trekker du ut gjennomsnittet. Slik at forventningen blir null. Slik at han ligger og går rundt null stort sett. Ja. Men han blir jo ikke det. Men jeg vil fortsatt også ha hatt en liten unit ro-test på disse her. For å sjekke om de er stasjonære. Stemmer. Hvis du bruker det fem siste år. Og hvis du har måneder, så har 5 ganger 12, så har du 60 observasjoner. Hvis du ser på betaen som ligger inne på KPM i dag, så er det du er lagt opp enten på 12 eller 60. 60 er 5 år, det er ganske lang tid å måle en beta på, for vi vet at korrelasjonen endrer seg. Og vi vet at i 2008-2009 så var jo korrelasjonen nesten en på absolutt alle verdipapirer i hele verden. For da falt alt sammen ned, ikke sant? Alt korrelasjon var en. Så da må du merke dere det at korrelasjonen er sjelden stabil. Derfor så er betaen, i hvert fall på KPM, lite stabil. Og jeg vil tro også det samme her på faktoren. Fordi det er ikke stabil. Det endrer seg over tid. Det er faktisk et lite problem. Så det er, som dere ser, så er det å gjennomføre sånne analyser, det er ikke bare bare. Dere skal ha en del tanker opp i hodet samtidig. Bare pass på at det i alle fall holder dere til det helt fundamentalt riktige, så ingen angriper det dere gjør som metodisk. For når dere er metodisk trygge og gjennomfører det her, så har du i alle fall ingenting å henge det på. Ja, hva er det du diskuterer til slutt? Ja, det er basis om modellen din holder eller ikke. Og da kan du få til en fin diskusjon uansett hva resultatene dine egentlig er. Ja. Hvis du får beta på 0,1 på oljepris, hvis den er i første appen, hva kobler du det mot neste steg da? Til neste start? Ja, i neste omgang, hvis du finner den der til lik 0,1, så må du igjen passe på at du har trinn 1, trinn 2. Igjen passer deg. Litterne her, som du ser her. Så hva er det som kommer ut på? Factor loadings for each month. Så da må du bare akseptere at du tar inn en måned fremover. Ikke sant? Så gjennomfører du, får du disse, tar vare på disse. Gjennomfører en ny analyse. Husk på at den der kan da endre seg fra 0,1 til 0,12 og så videre. Og så sjekker du den factor loadingen 0,1 og 0,2 i forhold til endringen som du har i avkastning. Da får du en gamma her. Da må du igjen tenke igjennom hva den betyr. Ja, den bare forteller meg bare litt hvor sensitiv han er til den faktorloadingen her. Og det er en risiko. Så da måler du egentlig hvor sensitiv denne her svinger seg i forhold til hvordan den svinger seg. Det blir endring fra 0,10 da i det her. Ja, du må anta at den er ikke konstant, ikke sant, fra måned til måned. Det er fram i tid.
Eller, det er jo samtidig, for du er i en her samtidig, ikke sant? Så det blir jo samtidige vurderinger. Så det blir ikke frem i tid. Da driver du på med en viss form for prediksjon. Det skal ikke vi gjøre. Så det blir samtidig. Så du går over først en tidsperiode, måler måned for måned, og så går du tilbake. Og så måler du sammen en gang til. Så du er ikke fremover i tid her. Det er bare to skritt i samme tidsperiode. Men det er slett ikke vanskelig å gjøre her. Det eneste du må bare passe på til å lagre disse for hver enkelt gang du gjør det. Slik at du har det til neste trinn. Det er litt arbeid med det. La oss si det slik. Det er ikke gjort på 0,0. Og der blir vann. Ja. Og så har vi med oss da til slutt her, bare en kort. Se hvordan for eksempel en makroøkonomisk risiko kan være priset. Og da må du igjen tenke hvordan du tror om fremtidige oljepriser, og hva som skjer med den, hva skjer med renten og så videre. Så hva vil dere tro om, hvis dere tar en sånn intuitiv fortolkning av hvis rentene går opp nå? Hva skjer med aksjemarkedet? Yes. Med andre ord så har dere en risikofaktor. Kan jeg, når rentene går ned, hvilket marked går opp? Aksje. Ja, noe annet? Bolig. Ja. Noe som er risikofritt. Tenk obligasjoner. Akkurat det samme. Går rentene ned, så går det opp. Går rentene opp, hva skjer med obligasjonene? Det vil også da falle i pris. Så det er bare å tenke nåverdi det. Og husk på hvordan vi beregner obligasjonsverdier. Ja, vi brukte nåverdier. Så når du for eksempel har en pris på 100 i dag, hva vil prisen være? Hva må du betale for en obligasjon som betaler 100 om ett år? Ja, det er jo bare å ta neddiskontere med den renta som gjelder. Så ser du, hvis du renta er veldig, veldig, veldig lav, ja, så er den nesten 100. 99. Er renta betydelig høyere? Neddiskonterer du med renten, så er den kanskje ned på 90. Det er obligasjonsprisene, folkens. Invers relasjon. Men det samme gjelder også aksjer. Akkurat det samme. Neddiskontert. En periode frem. Bare tenk det. Den holder det. Men da må jeg igjen tenke sånn. Dividendemodellen som vi også hadde oppe, perpetuities, sjekk hva som skjer med renta, og nåverdien når rentene går opp og ned, ta vekk G-en, veksten for en slags skyld. Sjekk hva som skjer på nåverdien. Så, i våre modeller, så er det ikke mulighet til å skille mellom kort og lang sikt. Merk dere det. Du hører det hele tiden at kapitalverdimodellen er kortsiktig. Tullprat. Jeg vet ikke hva jeg snakker om. Vi snakker om perpetuities, evigvarende kontantstrømmer. For akkurat samme resultat. Så vi er i hvert fall ikke kortsiktige. Men ok. Systematisk risiko. Faktum kan bli just rett og slett til å hjelpe til å konstruere sånn tracking. Så hvis du ønsker for eksempel ha en faktormodell, så ønsker å tracke for eksempel totalindeksen på, eller altså sporen. Det er tracking. Spore. Du kan bruke faktormålen til å spore totalindeksen på Oslo Børs. Men det er din portefølje. Men nå må du finne de faktorene. Og jeg mener i alle fall at den boka dere hadde i investering og finansiering, den forteller dere om sånn tracking. Veldig nøye. Og det her er måten jeg gjør det på. Sånn empirisk sett. Og måten jeg gjør det på. Med andre kan du få til hva som helst her. Det er også en fin måte å lage nye fond på. Og så trekker du bestemte indekser. Det er ofte det sånn fondsmodellene jobber. Men det er vanlige, ordinære fond. Hedgefonds er noe helt annet. Hedgefonds, og som er også feil navn, det sier ingenting om hedging. Det gjør det på en annen måte. Det er helt andre vurderinger. Så det må ikke du ikke sammenligne, tror jeg.
Og hedging er fullstendig feil. Det er heller motsatt. Det tar enorme risikoer. Så når hedging, når jeg sier sikring, fond, sikringsfond, sier jeg egentlig på norsk. Det er bare tull. Og så har vi også med oss at faktumet kan være med på å estimere disse kovariansmatrisene. Hva var det vi trenger å vite i kappen? Kovarianser. Så, kanskje vi kan bruke det der? Ja, det skal vi ta i her også. Og så, som statistical significance, change oss 86, ja. Og da ser han at spesielt industriproduksjon, business cycle, og her er the bond spread. Altså, det er rentespread. Det er rett og slett yielden fra kortsiktig yield til langsiktig yield. Sånn. Renten som går fra ett år til ti år. Sånn. Og det er litt interessant, skal dere tenke dere på, når dere har en sånn rentemarked som dere har, er ekstremt nyttig å gjennomføre risikostyring på det der. For du kan låse rentene når tid du vil, både på tidspunkt 1 og tidspunkt 2 og tidspunkt 1. I tillegg dessverre, så er det noe som heter spotrenter, da hvert år. Det er litt viktig at dere ser, altså. Og det må også CFO-en, altså Chief Financial Officer, se. For da kan du sikre hva som helst. Jeg kan sikre hvilken som helst rente, selv om du trenger pengene om 5 år, og så 5 år etter det. Så kan jeg låse det i dag. Jeg har jo rentene på 10 år. Null problem. Gjør det samme valuta. Sikre deg. Null problem. Men jeg tror ikke folk ser det her. Og ser behovet heller. Merkelig nok. Ok. Signifikant, ja. Så kommer det litt annet. Her er litt andre modeller. Med sånn spesifikasjoner hva som tidligere folk har funnet. Det som var interessant her i midlertid, det er vel da Farmer & Friends sine modeller. Og da er vi tilbake til 92-93. Og da må dere tenke dere market value. Som et, kanskje den absolutt mest interessante. Og book value over market value. Altså bokverdien over markedsverdien. Så i enkelte dårlige perioder må dere merke dere at bokverdien stort sett skal være lavere enn markedsverdien. Så den bør stort sett være tall under 1. Men i enkelte situasjoner så er markedsverdien, når det er depressed market, så er den lavere enn bokverdien. Klassisk eksempel er jo Farstad Shipping. Det var jo båtene deres var langt mer verdt i boken deres enn markedsverdien på Oslo Børs. Da er den stank langt høyere enn 1. Eller langt høyere. Det var litt drøyt sånn. Og da finner også en sånn resultat av disse. Og det er også gjennomførelse av faktormodeller. Og så har de også low book to market value. Og da kjører jeg disse regresjonen her, så sier jeg at RIT er den konstanten der, pluss den markedsindeksen. Og så har du SMB, small medium sized companies. Så det er high market value. High, ja, noe sånt rundt det. Det kan være stå for. And low book-to-market ratios. Da gjennomførte de analyser på, det fant jeg interessant. Ja, og da må du tilbake og se på Farmer & Friends 93 for å se den resultatet. Med andre ord, den forsvinner. Og det er disse som teller. Hvor er markeden? Market efficiency. Modellen din er helt feil. Sånn? Large stock versus small stocks, SMB. Det er veldig viktig at dere får fram det riktig. Og så HML, det var with high book to market and low book to market ratios. Det er bare de to han kjører på. Og det var de to faktorene som var interessant. Dere vil, i den analysen som gjennomføres i morgen, så ligger det en sånn stepwise regressions i den som er lagt ut. Og da får dere vekk de variablene som ikke er signifikante. Stå tilbake igjen kun med de som er signifikante. Men selv om det er en litt diskusjon rundt den der, så må dere merke at det ligger i IBUS.
Dermed så kan dere finne ut hvor, også hvordan dette er. Men den må ikke dere glemme. Den bør stå der. Hvorfor? Den er så vesentlig for regresjonen din, og konklusjonen din, og diskusjonen i etterkant. For den skal vekk. Så? Det er ekstremt viktig, selv om det ikke er signifikant. Så ta vekk de som du ikke vil diskutere med, som egentlig ikke er så interessant for dine hypoteser. Men hvis det er viktig for hypotesene, så må det stå. Ikke sant? Ok, vi er da kommet til slutt. Farmer Frames 93. Legg merke til at han kommer så høyt som det der. Og det er i hvert fall ikke på grunn av den der. Den må du kun regne med bare dekke opp til en 10-20%. Max. Da er det disse tre her. Eller i hvert fall disse to for den. Og så hadde da Carhartt 97 med seg denne winner-losers. Winners minus losers. Og det gjør han for hver tidsperiode. Derfor så ser dere at det mangler en T. Der. Den bør komme med dere. Det vil alltid være slik at det endrer seg fra periode til periode. Det er selvfølgelig en T der. Så den må dere passe på at dere får med dere. Ok. Det er vel alt jeg trenger å si om APT. Det er veldig enkelt med andre ord å gjennomføre disse analysene. Problemet er den joint hypothesis. Som fortsatt gjør at dere får en liten diskusjon her. Diskusjonsproblem. For dere vet ikke om modellen din er feil, eller? Så, men kan også være noe med at dere kan slite med å få tak i data på industriproduksjon på månedsbasis. I USA får du tak i det. I Norge kan det være bedre. Renta for eksempel i Norge. Ingen spesiell god sak å jobbe med. Fordi det er lite tilgjengelig. I USA så har det en helt annen måleverdi på det. Derfor så er USA også mer brukt i sånne empiriske analyser. Skal dere publisere også på nivå 2? Det er litt sånn drøyt sagt for at vi skal gjennomføre det. Men skal du gjøre det, så er det nesten avhengig av at du bruker amerikanske data. Altså. Så kommer du inn i journaler som har nivå 2. Det er stort sett amerikanske. Bruker norske data, kan du bare glemme det. I hvert fall på slike finansmarker. Det har ikke tiltro til det norske markedet, ikke sant? Ok. Hvor mye klokka er blitt da? 9.55. Bra. Jeg har lært meg å bruke den her, så jeg klarer å følge klokka min. Det er vel så lite rande også nå på det at vi har kovarianser. Og det jeg kommer til å vise dere nå, det er en helt ny verden. Det er ikke den klassiske kovariansanalysen som vi har sett på tidligere. Det vi gjør nå, det er å bruke faktorene. Faktorene og betaen til faktorene til å bestemme kovariansen gjennom faktorene. Ikke faktorene selv. Nei, vi bruker makroene, verdiene, til å bestemme kovariansene mellom faktorene som vi skal ha med oss. Her ser dere en sånn klassisk sak. Der dere sitter og ser på variansen her. På den er vel egentlig bare den diagonalen. Og så utenom her, så ser dere kovarianser. Og da er den med den, identisk med den. Så er den egentlig nok med å se den enten ta vekk alt her oppe, og så se kun der nede. Eller ta vekk den her nede og se der oppe. Det er ofte det vi ser, da, fordi den ene N der, det er den samme som N1 der. Så disse her er helt identiske ofte. Men det som er den enkleste måten å gjennomføre, ja, det er å bruke det som jeg skriver her. Og det er såpass enkelt at du tar R og skverer den. Men du må bare passe på hva vi har i utgangspunktet da. Så R, hva er det for noe? Returns.
Så hvis du tar R, RT, kvadrerer den, og tar T minus 1. Så står den der. Men du må gjøre det for alle. Sant? Og dermed så, det er en enkel måte å gjøre det på. Litt for enkel. Og det er kritisert her. Den har sine svakheter. Og den største kanskje problemet av alt, det er at denne her kan bli negativ. Det går ikke. Det er litt interessant, altså, at det går an. The sample covariance matrix is not guaranteed to be positive definite. Og det må dere igjen passe på. For hvis den ikke er det, så sliter vi. Og da ser du at denne optimal risk portfolio er ikke mulig å beregne. Vi kan også da bruke den equal weighted moving average eller gauge, men disse har samme problemstilling. Så vi lar det ligge. Hva merker dere at den positive, denne matrisen der, det har visse krav til hvordan den skal bli se ut, ikke sant? Positive, semi-definite, det er egentlig krav. Det er på stort sett bruker på varianskovariansmatrisen, jeg bruker minimodeller. Det bruker jeg rett og slett å, en sånn Cholesky dekomposisjon, når jeg estimerer. For når jeg simulerer sånne programmer, så passer jeg på at den her er konsistent. Det er ikke noe som dere er pensum her hos dere. Men Cholesky har sett opp krav til hvordan du skal simulere for priser over tid, som gjør at den der alltid er riktig. Da kan jeg legge inn eksplisitte varianser, kovarianser, absolutt jeg bare vil. Samtidig som jeg beholder varians-kovariansmatrisen hele tiden konsistent. Men det er en liten avhopp da, i forhold til det vi gjør her nå. Så det vi gjør nå da, det er at vi ønsker oss hvordan vi skal beregne oss til kovariansmatrisen, bruk av faktormodeller. Og det er helt klare regler. Merk dere hvordan jeg gjør det. For resultatet blir så fantastisk enkelt. Enkelt. Det er alltid så ene som ser det. Merk dere igjen. Hvis du har en aksje. Vent da, vi har en faktor. Over tid. Med masse ulike aksjer. Og så har vi med oss disse her. Den tødlen her. Og de samme forutsetningene som før. Så kan jeg rett og slett si at variansen her. Det er RIT som ligger der. Jo, legg merke til hva jeg gjør. Jeg tar med meg variansen i faktoren som står der. Ja, den kjenner jeg. Og så tar jeg med meg betaen som finner der, og skvirer den. Pluss at jeg har med meg selve epsilon i til feilleddet. Jeg trenger altså ikke return i seg selv. Flott. Med andre ord, jeg slipper unna en god del beregninger. Så du har, den kjenner jeg etter hvert som jeg estimerte den, og jeg kjenner den da. Variansen til feilleddet. Standard bare. Da får jeg med meg kovariansen i og jod. Jo, det er mellom i og jod, altså det er skved. Sant? Men i stedet for å ta i, så i jod her. Ja, men det er jo i. Jeg kunne skrive her, den der beta i ganger beta i. Da har jeg fått skvær beta i andre, ikke sant? Ganger den der. Og legg merke til at den er vekk. Så estimatet på to aksjer, det er rett og slett den sigma i andre 1 og 2, og kovariansen 2, 1, 1, 2. Da trenger jeg to estimerte beta, 1 og 2, og tre estimerte varianser. For epsilon 1, epsilon 2, og så en på faktoren. Ja, men det er jo akkurat det vi finner jo absolutt til både aksje 1 og aksje 2, og faktoren sin varians. Alt er gjort. Jeg kjenner jo alt. Og jeg står her. Da har jeg 2 ganger n pluss 1 beregninger. Kan jeg sammenligne det med den vanlige jeg har? En alvorlig reduksjon.
betydelig forenkling. Og da er klokken blitt 10 da. 10.02, ja. Og der bare skal jeg ta igjen neste time. Men der har jeg matrisen. Det er bare å sette den opp. Det ser jo forferdelig komplisert ut da. Men legg noe merke til at det er beta i andre. Pluss den der. Det er kovarians. 1 og 2. 1 og 1. 1 og 1. Varians de facto. Sett den opp. Jeg har også lagt inn en muligheten for å, jeg kan ta det straks igjen, men legg merke til at jeg har satt en T inn her. Hvis den varierer, så vil den variere. Og vår opplevelse er nok det at den der varierer over tid. Derfor så har jeg også med meg en konstant varianskovariansmatrise der. Men i og med at noen av disse variablene her endrer seg over tid, så kan jeg gjennomføre den da. Ok, vi tar en pause. Klokken er blitt 5 over. Vi starter opp igjen 10:30. Noen spørsmål? Da har vi dekket både kappen og APT. Jeg skal repetere korten her. Den står her. Noen små ting til. Dette blir da også utifra det vi skal gjennomføre i morgen på datalabben. KPM, APT, kunde. Så skal jeg si noen ord til slutt i dag om markedseffisien, så da vil jeg også kjenne dere igjen litt av denne. Det vil vi ha til neste gang. Break. Jeg går og får meg en kopp kaffe i alt med dere ikke ville spørre meg noen spørsmål. Så går jeg og får meg en kopp kaffe, og så kan dere spørre meg når jeg kommer tilbake igjen, ikke sant? Er det greit? Hvis det er noen spørsmål. Bra. Jeg lar den døra her bare stå litt oppe, ikke?